Det her historien om Kaja og Eirik. Love, oh love, oh careless love. Et stabilt ektepar uten de helt store problemene. Men det var før de nye naboene flyttet inn. Hei! Velkommen! Åh, du kjøst, si du var pen! Og du var høy! Jakter du, eller? Nei, vi synger i kor. Det har alltid vært min drøm, det. Få synge i kor. Jeg liker på å leke best. Hæ? Det temperaturen på forholdet. Det er spennende. Hvilket yrke vil du bli som barn? Vil du forlade din partner på grund av et tilfeldigt sidesprang? Hva var det du falt for hos din partner? Ja, men vi gjør jo ingenting sammen. Vi har ikke sex engang. Ja, men du har jo hatt sånn underlivssopp. Du og Elisabeth er liksom så perfekte. Sig hvad han har forelsket sig i Kaja. Jeg føler ikke, hun gør alt. Og hun har aldrig haft så god sex. Åh, der er vælen. Hallo. Hej. Nu ser jeg, at jeg synes, du veldig flink til at suge. Nei, det vet jeg at jeg ikke er, altså. Elisabeth er jo sikkert veldig mye bedre på... Jeg kan godt gjøre en til.